Buorm. Det er ikke farlig. Og Bua, han er, jeg ser han er, han eller hun er litt stressa. Dette er en, ikke en stor en. En litt liten buorm. Sånn er det tegneren hjemme her. Ja. Og vanligvis så har jo buormer ganske sånn markert gule flekker på nakken. Denne har nesten ingenting. Det er veldig lite... Veldig lite merker på... Sorry, ikke foran deg. Det er for vidt jeg kan se det. Ser du at den er litt lysere akkurat der? Det pleier å være ordentlig gule. Den er ung da, eller? Den er litt ung, men jeg... Grunnen til at den har så lite tegninger, det vet jeg ikke hvorfor, for det har de fra de er små. Jeg tenker kanskje at det lukter vondt. Og det er fordi... Når man tar dem da, så blir de... Sinna. Blir de sinna og redde. Ser du tunga? Og da... Ja, merker du det etter hunden, og så får vi svære kampesteiner i ryggen. Alt kommer ned på en gang. Sånn, vi kan ta den litt på. Litt i mosen her da. På en måte så var ikke den her sånn veldig vakker. Fordi at den... Den er ikke så fargerik. Den er ikke så fargerik. Ofte så er de fantastiske med den der, de der gule flekkene da. Ja. Det var rolig inn litt. Øyne til en sjanse til å stikke av. Er det en tenåring? Knapt nok, hadde jeg på å si. Det er en ganske ung en, men det kan godt hende. Den er ikke så veldig stor i hvert fall. Jeg tror... Jeg ser ikke helt dette er Paul som kan alt, men jeg mener at 1,35 er den største buormen som er funnet i Norge. Ha, nei, denne var ikke mye mer dyrlig. Ofte så roer de seg mer. Småsur. Ja. Det er ikke lett. Det beste er sånn grytelokk. Ja, grytelokk er veldig fint. Og så banker du på toppen. Han her er urolig, ja. Han har noen... Grytelokk. Men det er kanskje ikke... Hvor stor er den da? Er den mørk? Nei. Yeah.